er kommet sammen med de hellige. Halleluja. Det gamle er borte, det. Og noe nytt har kommet. I den gamle oversettelsen så sto det, det gamle er forganget. Men det er et ord som er tatt bort, for det er for gammelt. Men det er jo så fint i dette sammenhengen. Det er forganget, det er borte. Så la ikke djevelen komme opp med gamle ting i ditt gamle liv. For det har ingenting i det nye liv å gjøre. Du er en ny skapning. Du er født av ånden. Halleluja! Ja, da kan vi godt rope til Herrens ære. For det som er født av ånd, det er ånd. Og det som er født av kjød, det er kjød. Og det er dødt. Du har gått over fra døden og til livet. Halleluja! Burde ikke det være nok til at vi marsjerte rundt hele Seljord og fortalte at det er en vei som fører hjem til himmelens land? Halleluja!